Her har vi to ligninger vi skal løse, og eneste forskjell mellom dem, sånn som det står nå, det er den parentesen her. Det er eneste forskjell mellom dem. Og det som er tingen, det er at hvis det ikke står noen parentes etter LG, så skal det første leddet betraktes som argumentet. Det vil si at det første leddet, det blir da x i andre, og det er det som er argumentet til logaritmen. Mens her så har vi logaritmen til x, og så skal hele det oppgjøres i andre. Så, bare for å repetere, hvis det ikke står noen parentes, så skal du ikke la det stå rundt hele greia, men la det stå rundt det første leddet. Og leddene separeres jo med minus eller plusstegn. Så da er vi klar over det. Så skal vi løse begge de ligningene her, bare for å påvise at det er en vesentlig forskjell. Og i tillegg skal vi se at dette er jo en helt vanlig andregradsligning, bare med logaritme som argument i stedet. Så vi starter her, og ser at vi har logaritmen til x i andre, og da kan vi bruke en veldig kjent logaritmeregel. Vi henter ned eksponenten, og ganger den med logaritmen til grunntallet i potensen. Så fortsetter vi. Minus 5 LGX pluss 6 er lik 0. Og nå ser vi at vi har 2 LGX minus 5 LGX. Tilsammen så blir det minus 3 LGX. Så fortsetter vi. Pluss 6 er lik 0. Og så kan vi jo ta og trekke fra 6 på begge sider, siden 6 har ingenting med x å gjøre. Så vi prøver å samle det som har med x å gjøre på venstre side. Så da får vi minus 3 LGX er lik minus 6. Og så kan vi bare ta oss og gang med minus 1 på begge sider, bare sånn at vi blir kvitt minustegnene. Så da får vi 3 LGX lik 6. Og så kan vi dele på 3 på begge sider, så blir vi kvitt det tretallet her også. Da får vi LGX er lik 6 delt på 3, som er 2. Fortsetter vi da med det trikset som vi lærte oss for en eller to videoer siden. Så setter vi begge det her på tallet 10, siden det her er en Briggs-logaritme, og en Briggs-logaritme har grunntallet 10. Så vi setter 10 er lik 10, og så setter vi de her to som eksponenter på de to titallene. Og her, siden det å opphøye noe i 10, og det å ta den logaritmen med grunntall 10 av noe, det er inverse funksjoner, så står vi bare igjen med x på den siden her. Så x er lik 10 i andre, som er 100. Så der har vi løst den ene. Så kan vi ta for oss den andre. Lage en skillestrek her, siden jeg bruker de samme fargene om igjen. Her ser vi at vi har logaritmen til x oppi det andre, minus 5 ganger logaritmen til x. Her kan vi jo ta og utføre en substitusjon hvis vi vil, bare for å gjøre det her enklere. Vi sier at u er lik logaritmen til x, og hvis vi da skriver det på nytt, men med u, så får vi u i andre minus 5u pluss 6 er lik 0. Og da har vi en veldig grei andregradsligning, og poenget med denne videoen her er ikke å gjenta andregradsformelen, eller Herons formel, men du kan bruke hva du vil, og du vil komme til å få at u er lik, jeg skriver litt mer separert, u er lik 2, eller u er lik 3, vil løse den ligningen her. Men så må vi gå tilbake til det at u faktisk er lik LGX. Det egentlig står er LGX er lik 2, eller LGX er lik 3. Og herfra kan vi løse det på samme måte som vi gjorde borti her. Vi setter grunntall 10 er lik grunntall 10, og så setter vi LGX og 2 som eksponenter på de tierne. Så her får vi igjen bare x er lik 10 oppi de andre, som er 100. Og her får vi 10 oppi de LGX er lik 10 i tredje, som gir x er lik 1000. Fordi 10 oppi de tredje, 10 ganger 10 ganger 10, det er jo 1000. Så her har vi de to svarene på den andre. Så det vi ser, det er at den parentesen her,
den betyr faktisk, ja, den er ganske viktig for å få riktig svar. Hvis det ikke står noen parentes, så betrakter vi det første leddet etter LG som argumentet. Hvis det står parentes rundt, så er det rett og slett LGX som skal opphøyes i den eksponenten.